Ringdrotten. Roman av John Ronald Reuel Tolkien. Omsett og lese inn av Eilev Groven Myhren. Tredje del. Kongens atterkomme. Femte bok. Krigen om ringen. Åttende kapittel. Heilbrigdarhusa. Det var en skoddedis av tårer og møe i auga på Lentu da de kom nær den sunnbråtne porten til Minas Tirith. Han akta lite på øyinga og blodspillet kringom på alle kanter. Eld, røyk og fæl tev var i lufta. Mange kastekraner var brende eller slengde i eldgrøftene, og mange av de drepne med. Her og der låg det skrottar etter ei svære sudringbeista, halvbrende, øyelagde av steinkast, eller skotne gjennom auga av de djerve skytterane fra Morthond. Det drivande regnet hadde gjeve seg eit bil, og sola glitra høgt oppe, men heile den nedre byen var framleis innpakka i ulmande røyk. Menn streva alt med å rydde veg gjennom rekstrane etter slaget, og nå kom det mennene bårer utover porten. De la Eowyn varleg på mjuke puter, men lekamen til kongen dekte de med et stort gullklede, og de bar faklar kring ham. Lågane var bleike i sollyset og blafra i vinden. Såleis kom Theoden og Eowyn til Gondorbyen, og alle som såg dei blotta hovuda sine og bøygde seg. Og dei vart borne gjennom oska og eimen i den brende krinsen, og vidare opp steinstreta. Lentu hadde kjensla av at oppstiginga vara ved eveleg. Ei meiningslaus fær i ein hatefull draum som berre går og går til ein uklår ende som minnet ikkje kan gripe. Sakte blikra og slokna lysa frå faklane framfor han. Og han gikk i mørker og tenkte, «Dette er en gang som fører til ei grav. Der skal vi være evelig.» Men brått falde ei levande røyst inn i draumen hans. «Nå da, Lente, takk og lov at jeg fann deg!» Han såg opp, og skodda for auga hans klorna noko. «Der var Pippin!» De sto ansynet seg denne i ei smal veit. Hun var tom, utom deg sjølve. Lentu gnei seg i auga. «Hvor er kongen?» spurte han. «Og Eowyn?» Så snova han og sette seg på en tram og tok til gråten att. «Det har gått opp til borga», sa Pippin. «Jeg tror nok du har sovna med du gikk og har teket gal veg. Da med godda at du ikke var med deg, sende Gandalf meg ut etter deg.» «Arme gamle Lente, jaddi er jeg glad over å se deg att. Men du er utsliten, og jeg skal ikke plage deg med snakk. Men si meg, er du såra eller skadd?» «Nei», sa Lente. «Vel, nei, jeg tror ikke det. Men jeg kan ikke lea på høyre armen, Pippin. Ikke etter at jeg stakk han. Og sværet mitt brann helt bort som ei vedski.» Anletet til Pippin var urolig. «Vel, det er vel best du kommer meg så snøkt du kan», sa han. «Jeg skulle ønske jeg kunne ha båret deg. Du er ikke i stand til å gå mye lenger. Jeg skulle ikke ha latet deg gå i det hele, men du får tilgi deg. Det har hendt så mye fælt i byen, Lentu, at en arm hobbit som kommer inn fra slaget lett vært uensa.» «Det er ikke støtt ei ulykke å være uensa», sa Lentu. «Nett nå var jeg uensa av... Nei, jeg kan ikke nevne det. Hjelp meg, Pippin. Det blir helt mørkt att, og armen min er så kald.» «Stø deg på meg, Lente gutt», sa Pippin. «Kom nå, fot for fot. Det er ikke langt.» «Skal du gravlegge meg?» spurte Lente. «Nei, men om jeg skal», svara Pippin, og freista på å låte gladlynt. Men hjertet hans vrei seg av otte og medkjensle. «Nei, vi skal til Heilbrigdarhusa.» De svinga ut over veita som gikk mellom de høge husa og utmuren i fjerde krinsen,
og fann at hovedvegen som steg opp til borga. Steg for steg gikk de, med han lente svaga og mulla som i svevn. «Jeg får han aller opp dit», tenkte Pippin. «Er det ikke noen som kan hjelpe meg? Jeg kan ikke la han være alt her.» Nett da kom en gut springende opp bakfra, til overrasking for Pippin. Og da gutten kom fremom, kjente han at Bergil Bergonsson. «Hei der, Bergil!» ropa han. «Hvor skal du? Glad jeg ser deg at og fremleis i livet.» «Jeg fær med bod for lekjæren», sa Bergil. «Jeg kan ikke bie.» «Ikke gjør det heller», sa Pippin. «Men si deg der oppe at jeg har en sjuk hobbit, en perian, kan du se, nett kommet fra slagvolden. Jeg tror ikke han kan gå så langt. Om Mithrandir der, ville han vært glad over både.» Bergil sprang videre. «Jeg får heller vente her», tenkte Pippin. Så let han lente sige varleg ned på bruligginga på en flekk der sola skein. Og så sette han seg ned at med han, og la hovedet til lente i fanget sitt. Han kjende varleg på lekam og lemer, og tok hendene til venen i sine. Høgre handa kjendest iskall å ta i. Det var ikke lenge før Gandalf sjølv kom på leit etter deg. Han bygde seg over lente, og han for panna hans. Så lyfte han Lentu varleg opp. «Han skulle ha vært båren med heider inn i byen», sa han. «Han har lønet tilliten min vel. Om Elrond ikke hadde lytt meg, ville ingen av dykk ha kommet med. Og da ville illgjerningene denne dagen vært langt verre.» Han sukka. «Og her enda en jeg lyt verje om. Men han slaget hele tida heng på skålevekt.» Så var endelig Faramir og Eowyn og Lentiadok lagt i seng i Heilbrigdarhusa. Og der vart de godt stelte, for lekekunsta i Gondor sto fremleis høgt, selv om all lærdom i disse seine tidene var ringere enn i gammal tid. Lekerne i Gondor var fremleis velkunnige i å heilbrigde vande og sår, og alle slike sykdommer som døyelige aust av havet var plaga med, bortsett fra alderdom. Denne hadde de ikke lekedom for. I rynda hadde no livsbana deira minka til de ikke låg stort over andre mens. Og det var no få som levde lenger enn 5 snes år i full kraft, utom i de ettene der blodet rann regnare. Men no var kunna og lærdomen deira skipla, for mange leid av ei sott som ikke kunne lekast. De kallet hun Svartskuggen, av de hun kom fra Naskulane. De som var smitta sokk snart ned i en draum som vart djupere og djupere, og så gikk de inn i stille og daue kjøld, og såleis døyde de. Og de som stelte de sjuke, tåtte denne sotta lå tungt på halvingen og grå hans drosa. Stundom utover morgonen, ville de fremleis tale og mulla i draumene sine. Og de som så etter deg, lydde på alt som vart sagt, og vona kanskje å få visst noe som kunne hjelpe deg i å skjøne skaden deira. Men snart tok de til å søkke ned i mørkret. Og da sola vende seg mot vest, kraup det en grå skugge over anleta deira. Men Faramir brann med en feber som ikke ville gi seg. Gandalf gikk full av omsut fra den ene til den andre, og han vart fortalt alt det sykepasserne hadde hørt. Og slik gikk dagen, medan det store slaget utanfor helt fram med skiftende von og underlegge tinder. Fremleis venta og vakta Gandalf og gikk ikke ut. Da det røde solefallslyset endelig fylte hele himmelen, og fall gjennom glaset og på de grå anleta til de sjuke, mente de som sto nær at anleta låga mjukt, som om helsa kom att. Men det var bare et spit om ei falsk von. Så var det at ei gammal kjæring, Ioreth, den eldste av kvinnene som tjente i det huset, såg på det fagre anletet til Faramir og gret,
av de hele folket elsket han. Og hun sa, «Det noe ilt om han sille døy. Hadde det ennå vært en konge i Gondor, så som det var en gang i tid, sier de. Det noe nemt i gammel lære. Kongshand der lærkjær han, og så kunne en støtt kjenne rette kongen.» Og Gandalf, som stod nær, sa, «Det kan være folk lenge vil minnes deg, orda, i Orth, for i deg det von. Kanskje en konge rettelegg kommet at ende til Gondor? Eller har du ikke hørt om de underlegge jartekene som kommet til byen? Jeg vore så opptekken med dette og hint at jeg ikke gjerne gøyen på all roping og skriking», svarer hun. «Alt jeg vonar på at de drapshusene jævlene ikke kommer til hus i herra og plåger de syke.» Da skunda Gandalf seg ut, og ellen på himmelen falna alt. Og de ulmande berga bleikna, med en oskegrå kveld kraup over vangene. Nett da, med en sola dala, kom Aragorn og Eomer og Imrahil mot byen med hovedsmenn og riddarar. Og da de kom framfor porten, sa Aragorn, «Sjå, soli glar i stor låge. Det et jarteiken om at mangt skal falle og taka ende, og om et umskifte i heimsborene. Men denne byen og dette rike har vært i drottsete hender i lange år, og jeg ottast at tvil og trette munne vekkast om jeg gjeng ubeden inn her. Og det skulle ikke hende seg medan denne krigen vært kjempa. Jeg vil ikke gange inn, eller gjøre noe krav, fyre det sannast om meg eller Mordor skal vinne. Men skal reise kjeldene mine på vangene, og her vil jeg bie, på fagnad fra Herren i byen.» Men Eomer sa, «Du har valgt reist kongsfana og synt merke til Elendil Setti. Vil du lata disse verta utmana?» «Nei», sa Aragorn. «Jeg mener tid ikke mogi ennå. Jeg ikke hugen på strid, anna enn med fienden vår og hans sveinar.» Og fyrst Imrahil sa, «Ordet dine kloke, drott, om en som skyld den høg vyrde denfor kan forråde deg i denne saken. Denfor hev sterk vilje og byrg, men gammal, og lynne hans våre underleg fra den tid sonen hans vart slegen ned. Men jeg vil ikke vite av at du stend att som en tiggar framfyr dyri.» «Ikke en tiggar», sa Aragorn. «Så en færamannshovding som ikke van med byar og steinhus.» Og han bau at fane hans skulle fallast ihop, og han tok av seg nordrike stjerna og gav henne i varveitsla til Elronds sønnene. Da gikk fyrst Imrahil og Eomer av Rohan fra han, gjennom byen og den urolige folkemengda, og steig opp til borga. Og de kom til tårnhalla og spurte etter drottseten. Men de fann stolen hans tom, og framfor pallen låg Theoden kongen i marka på vørnads seng. 12 faklar sto kring om senga, og 12 vakter, riddarar både fra Rohan og Gondor. Og sengeklea var grøne og kvite, men over kongen var det store gullkleet lagt opp til bringa, og der låg svære nake, og skjoldet låg ved føttene. Lyset fra faklene skein i det kvite håret som sol i et springvatten, og anletet var fagert og ungt. Men det låg en fred over det som ungdommen ikke når fram til, og han tyktest sove. Da de hadde stått stilt et bil att med kongen, sa Imrahil, «Hvor drottseten? Og hvor og mitt randir?» Og en av vaktkarene svarer han, «Drottseten for Gondor i Heilbrigdarhusi.» Men Eomer sa, «Hvor Rohan Strosi, syster mi? For hun skulle da visselig ligge att med kongen, og ikke med mindre heider. Hvor de lagt henne?» Og Imrahil sa, «Men Rohan Strosi livde ennå da de bar henne hit. Visste du ikke det?» Da kom det uventa von i hjertet til Eomer, og med den vona kom nys ut og otte, så han sa ikke mer, men vende om og gikk snøkt fra halla. Og fyrsten følgde han. Og da de kom fram, hadde kvelden fallet på, og det var mange stjerner på himmelen. Og der kom Gandalf til fots,
og med han en I grå kappe. De møttes framfor dørene til Heldrigdarhusan, og de hilste han og sa, «Vi søker Drottseten, og men er sagt han I huset her. Noen vande kommet på noen? Og jomfru Eowyn, hvor hun?» Og Gandalf svarer, «Hun ligger inne, og ikke død, men nær ved døden. Den høgvyrde Faramir ble såret av en ild pil, som de har hørt, og han Drottsete nå. Derfor faren av, og huset hans ligger I oske. Og det vært fylt med sorg og undring over det han fortalte. Men Imrahil sa, «Soleis vært sigeren skåren for gleda, og beiskt kaupt, både Gondor og Rohan har mist styrerne sine på en dag. Eomer rår Rohirrim. Hvem skal råde byen så lenge? Skal vi ikke sende båd på den høgvirda Aragorn?» Og den tildekte mannen tala og sa, «Han kommet.» Og da han gikk inn I lykteskinet ved døra, så de det var Aragorn, med den grå lorienkappa over brynja. Og han bar ingen andre teiken enn den grønne steinen til Galadriel. «Jeg kommet av de Gandalf ynsker av meg at jeg så», sa han. «Men nett nå jeg einast hovedsmann for Arnor Dunedain, og herren til Dol Amroth skal råde I byen til Faramir vaknar. Men jeg rår til at Gandalf skal bjode I oss alle I tid som kjem, og I gjerne våre med fienden. Og det vært samlet om det.» Då sa Gandalf, «La oss ikke drive ved døra, da tida knapp. La oss gå inn. Det bare I koma til Aragorn at det ligger noe von for det syke som inne I huset.» Soleis tala Eorith, ei frod gondorskvinne. Kongshan lækjar han, og soleis skal rette kongen kjennast. Så gikk Aragorn først inn, og de andre følgde. Og der ved døra var det to vakter med våpenkapper fra borga. En høg, men den andre knapt på høgd med en smågut. Da han så deg, ropa han høgt I undring og glede. «Trovarn, framifrå!» «Vet du, jeg gissa det var deg på de svarte skutene, men de ropa korsar alle ihop og ville ikke lye på meg. Hvordan greide du det?» Aragorn lo og tok hobbiten I handa. «Sannelig et godt møte», sa han, «men det ikke tid til færesåger nå.» Men Imrahil sa til Eomer, det soleis med talar til kongene våre? Men det kan være han bærer seg kruen under et annet navn.» Og Aragorn høyde han, vende seg og sa, «Visselig, for I høgmålet fra gamalt jeg Elessar, Alvsteinen og Envinjatar, nygjæraren.» Han lyfte den grønne steinen som låg på bringa. «Men Trovar skal være navnet på Etimi, umuvert grunna noen gang. I høgtungemålet let ikke så ille, og til Kontar skal jeg være, og alle de som kommer mitt hold.» Og med det gikk de inn I huset. Og som de gikk mot romma der de syke vart stelte, fortalde Gandalf om gjerne til Eowyn og Glentiadok. «Lenge stod jeg med deg, og først talet de mye utover draumene sine, før de sokk ned I dauemørker. Der også skjengte meg evne til å se det som langt av lei. Først gikk Aragorn til Faramir, og så til jomfrua Eowyn, og sist til Lentu. Då han hadde sett anleta på de syke og såra deira, sukka han. «Her jeg nøyd til å kalle fram all slik kraft og kunne som gjeve meg», sa han. «Jeg bare Elrond var her. Han den eldste I hele et I vår, og han hev største kraft I. Og Eomer sa han var sutfull og mødd, og sa, «Fyrst lytte då visselig kvile, og minst å eta noko.» Men Aragorn svarer, «Nei, for disse tre renn tid ut og snarast for Faramir. Her trenger vi all hast.» Så kallet han på Eorith og sa, «Hev det et tilfang av heilbrigdande urtyr her I huset?» «Jau, herren min», svarer hun, «men det strekker ikke til, vil jeg tro, åt alle de som trenger slikt. Men jeg ikke viss på hvor vi skulle finne mer. Alt gjeng så gale I disse fælslege tine, med brannar og eld, og så få drenger som renner med båd, og alle veiene stengde.
Det nå ikke tal på dagene som vi gjenger fra det sist kom farm fra Låsarnak til marknaden. Men vi det som best vi kan her I huset med det vi hever, og det tror jeg vel at herren min kjenner til. Det skal jeg døme når jeg ser det, sa Aragorn. Det noe annet det knapt med, og det taletid. Hevde Atlas. Jeg vet ikke visst, herren min, svarer hun. I minst hun ikke under det navnet. Jeg skal gange og spørre urtemeisteren. Han kjenner alle de gamle navnene. Han også kallet Kongslau, sa Aragorn. Og det kan være at du kjenner han under det navnet. Slik han kallet av bygdefolk I disse senere tiende. Og den, sa Eorith. Nei, herren min hadde nevnt han før kunde jeg av sagt deg det. Nei, vi hever ikke noe av den, jeg visst på. Jeg har nå aldri hørt at den hadde store evner. I grønne hever titt sagt til systeren mine, når vi kom I de ham der han vokste I skogen. Kongslau, sa jeg. Det nå et rart navn, og jeg undres kvener kalles hun. Om jeg var konge, ville jeg ha bebjartere blommer I hagen min. Men han angar djupt når han vært knadd, gjør han ikke. Om djupt rette ordet, heilandet kanskje nærer. Han sagt av heilandet, sa Aragorn, og nå, fruve, om du held av den høgvyrde faramir, spring så snøkt som tunga di og finn kongslev åt meg. Om der finst slike blad I byen. Og om ikke, sa Gandalf, skal jeg ri til Låsarnach med Eorith atom meg. Og hun skal ta meg til skogene, men ikke til systrene sine. Og skuggfakse skal syne hun hva snøggleik tyr. Da Eorith var gått, ba Aragorn de andre konene der om å värme vatten. Så tok han hanna til Faramir I si, og la den andre hanna på panna til den sjuke mannen. Hun var dyende våt av sveite. Men Faramir lea ikke på seg eller gav teiken. Og det var bare så vidt han anda. Han nær dauen, sa Aragorn, og vende seg mot Gandalf. Men dette kjem seg ikke fra såret. Så, det grør. Var han råkt av eikornas gul pil, så som du trodde, ville han ha døyt den notti. Skaden kom fra ei sudringpil, I Sareg. Kven drog hun ut? Tok noen vare på henne? Jeg drog hun ut. Sa Imrahil, og stemde blodet. Men jeg tok ikke vare på pili, av de vi hadde mye å gjøre. Så vidt jeg minnest, var det nett slik ei pil som sudringer nyttar. Men jeg trodde hun kom fra skuggene Yvios, av de det var eneste måten å skjøne feberen og satte hans på. Skaden var korke djup, eller livstrugende. Hvordan leste du så dette? Møe, sut, I vi farens huglinde. Eit sår, og svart anden I vid det hele, sa Aragorn. Han en mann med staut vilje. Han var alt kommet tett under skuggen, før han rei til slag på utmurene. Myrkere hevel kommet sent på honom, jamvel som han slåst og streva med å holde stillingen. Hadde jeg bare vært her før. I det samme kom urtemeisteren inn. «Du kan nåde spure etter Kongslau, som bønnene kaller han», sa han, «eller Athelas på høgvirt tungemål, eller slik deg seier som kan noe valenoreisk. Det gjør jeg», sa Aragorn. «Og det meg det samme om du nå seier Asea Aranion eller Kongslau, så lenge du hev noe.» «Orsak meg, herre», sa mannen. «Jeg skyner du fornkunnig og ikke bare en herhovding I krig. Men de verre, meister, vi hev ikke dette I Heilbrigdarhuset.» Dermed bare steller med dem som hardt skadde eller syke. Den urti hev ingen emner med kjenner til, utom det at han kan lindre vond luft eller drive bort tyngsle. Med mindre du gjev gaum på gamle stev og regler som konur kved, slike som vår gode Eorith framleste kuppat, utan å skjønne dem. Når svartanden driv og daueskuggen riv, og ljus brenn ut, kom Athelas og gjer din lut, liv åt feige mann ligger kongens I hand. Det vel bare et slengested jeg redd. Uppgulpa I minne på gamle kjæringar. Meningen let jeg deg døm om det finnes noe. Men gamle folk nyttar framleis et avkoka urti mot hovedverk. Så I kongens navn, gå og finn en gamling med mindre fornkunne og mer vit som har noe I huset, ropa Gandalf. Nå knelte Aragorn ned att med Faramir, og helt ei hand på panna hans. De som såg på kjende på seg at en stor strid helt på. Anletet til Aragorn vart grått av møe, og titt og ofte kallet han på Faramir ved navn, men hver gang
fjernare for dei som høyrde på, som om Aragorn sjølv kvarv frå dei og gjekk langt borte i ein mørk dal og ropa på ein som var bortkommen. Og så kom Bergil springande inn, og han bar 6 laublad i eit klede. «Det er kongslaug, meister», sa han, «men det greidast dei ikkje er ferske. Det er nok minst 2 viker frå dei vart hausta. Eg vonar dei duger, meister.» Så såg han på Faramir og tok til gråten. Men Aragorn smilte. «Dei duger», sa han. «No er det verste gjort. Vær her og trøyst deg.» Så tok han 2 laublad, la dei i hendene sine og ganda på dei. Så krasa han dei, og med det same fylte ein levande frisk leikrommet. Som om sjølve lufta vakna og knitra, tindrande av glede. Og så kasta han lauv i kjelane med dampande vatten som var sette framfor han, og alle hjarte letna med det same. Angen som nådde kvar og ein var som eit minne om dogmorgon med sol utan skugge i eit land som den fagre væra om våren berre er eit flyktande minne om. Men Aragorn reiste seg opp som var han oppfriska, og auga hans smilte medan han heldt ein kjele framfor det drøymande andletet til Faramir. «Nei, no! Kven ville ha trutt det?» sa Ioreth til ei kone som sto opp med. «Den urti er betre enn eg totte. Hun minner meg om rosene i Imlothmiluid og eg var jente, og ingen konge kunne ha spurt betre.» Brått vakna Faramir og åpna auga sine, og han såg på Aragorn som bøgde seg over han. Og det var tent eit lys av kjennskap og kjærleik i auga hans, og han tala stilt. «Herren min, du kalla på meg, og eg kjem. Kva byd kongen meg å gjera?» «Gakk ikkje meir i skuggane, men vakne», sa Aragorn. «Du er mødd. Kvil eit bil og tak mat til deg, og vær budd når eg kjem att.» «Det vil eg, drott», sa Faramir. «For kven vil det vel ligge yrkeslaus når kongen er attkommen?» «Far då vel ei tid», sa Aragorn. «Eg lytt gange til dei hine som treng meg.» Og han gjekk frå rommet med Gandalf og Imrahil. Men Beregond og sonen hans var att, og evna ikkje å styre gleda si. Da han følgde Gandalf og stengde døra, høyrde Pippin Ioreth bryte ut. «Konge, høyrde det det? Hva var det eg sa? Lækjarhendar, sa eg.» Og snart gikk det gjetord fra huset om at kongen rettelegg var kommen mellom dei, og at han kom med lækjedom etter krig. Disse tindene for snøkt gjennom byen. Men Aragorn kom til Eowyn, og han sa: «Her er gjort syrjeleg mein og eit tungt slag. Den brotne armen er stelt med stor kunne, og han vil heilast med tid, um hev kraft til å liva. Det er skjoldarmen som er broten. Største vondskapen kjem gjennom sværarmen. Den armen tykkest livlaus, um han så ikkje er broten. Ved, for ho råkte ut for ein motstandar som langt yvrek styrken i hennar hug og hold. Og den som vil taka våpen mot ein slik fiende, litt vera striare enn stål, om ikkje sjølve støkken skal drepa dem. Det var ein vådedom som sette ho ut på denne stigen. Ho er ei fager møy, fagraste drosi i ei dronninget. Og endå veit eg ikkje korleis eg skulle skildra henne. Då eg fyrst såg ho og fatta ulykka hennar, totteste meg som eg såg ein kvit blome, rak og prud, og velskapt som ei lilje. Eg visste ho var hard, som om alvesmear hadde smitt ho av stål. Eller kunne det vere at ein frostkave hadde gjort sevja hennar til is, og at ho stod slik, beisk og ljuv, framleis fager å sjå, men slegi og skulle snart falle og døy. Sått i hennar tok til lenge fyr i denne dagen, gjorde ho ikkje i ommer. «Eg undrast storleg i vi frettnaden, drott», svarer han. «Eg held eg skulle ause dette, som i alt anna.
Men ikke visste jeg at Eowyn, syster mi, var rød av frost, før hun første gangen skåa deg. Sut og redsle bar hun å skifte med meg, i den tid ormtunge rådde, og kongen var forgjort. Hun stelte kongen med aukande otte, men det førde henne ikke til denne lagnaden. Ven, sa Gandalf, du hadde hestar, og våpendådar, og de frie vangene. Men hun, født i Møyarhold, hadde ikke de mindre hug og mot til å kappast med deg. Men hun var dømd til å holde seg jo en gammal mann, og se at han, som hun elska som en far, fall ned i ussel alderdom utan heider. Hun tykte at hennar lut var mer hedande enn staven han stødde seg på. Tror du at ormtunge bare drøypte eiter i øyra til Theoden? Fåning, hva er Erulshuset anna enn ei strådekt løe, der ransmenn drikker i sure eimen, og dritungene deira rullar seg med bikkjene på gulvet? Har du ikke hørt dei orda før? Saruman sa dei, han som lærde opp ormtunge. Men jeg tviler ikke på at ormtunge slørte tinga deira inn i slugare vendingar heime. Herren min, om ikke syster di hadde elska deg slik, og viljen, som fremleis var knytt til hennar plikt, ikke hadde halve munnen hennar ratt, kunne du ha høyrt nett slike ord komme ut av ham. Men kven veit hva hun sa til mørkret, ensam, i de beiske nattevaktene, når heile livet kjendes som det skrumpa inn, og veggene på hennar møysal tettna til kring om ho, som eit skur ein snarare eit vildyr i. Da tagde Eomer og såg på søster si, som om han i tanken ransaka alle levedagene de hadde hatt i lag. Men Aragorn sa, «Eg såg òg det du såg, Eomer. Få andre suter mellom alle denne heimsens svanhell bær meir illskap og skam i de mannhugen enn den å sjå kjærleiken låga i så fager og djervei dros og ikke kunne løne han. Sorg og medkjensle har fylt meg heilt fra jeg let henne være rådløs att i Dunhorg og rei til daudingsstigane. Ingen otte på den vegen var større enn otten for det som unde henne henne. Og likevel, Eomer, seier eg deg i sanning at ho hev deg meir kjær enn meg. Ho elskar og kjenner deg, men i meg elskar ho einast ein skugge og ein tanke. Ei von om heider og stordådar og land langt fra råhansvangane. Det kan være eg hev kraft til å leke holde hennar og kalle henne heim att fra den døkkedalen. Men kva ho vil vakne til, von eller gløymsle eller rådløyse, vet eg ikkje. Og mister ho voni, nå vil ho døy. Om der ikkje kjem annan leikedom som eg ikkje kan gjeva. Harmeleg ville det vera. For gjerne hennar har gjeve ho rom mellom vidighetene dronningar. Så bygde Aragorn seg over ho og såg inn i andletet hennar, og det var visseleg liljekvitt, frostkaldt og hardt som hoggen stein. Men han bygde seg, kysste ho på panna og ropa varleg på ho med orda. Eowyn Eomundsdotter, vakne! Fienden din er faren burt! Ho vakna ikkje. Men nå tok hun til å ande djupt inn, slik at barmen hennar steig og fall under det kvite linkleet. Aragorn knadde to atlaslau mellom hendene og kasta dei i det dampande vattnet, og han lauga panna hennar med det, og den høgre armen som låg kald og kjenslelaus på sengekleet. Då, om det var av de Aragorn rettelegg hadde ei gløymt kraft i seg fra Vestreland, eller om det bare var ordet hans om jomfrua Eowyn som virka på deg, kjente deg som sto nær at det var som en kvass vind bles gjennom glaset da verknaden fra urta dreiv gjennom rommet. Og denne vinden var utan ange, men frisk, rein og ung, som han aldri før hadde vært innanda av noko levande. Han kom som nyskapt fra snødekte berg, høgt under ein stjernekvelv, eller fra sølvstrender langt av lei, vaska av brimsjøar. Vakne, Eowyn, råhans dros, sa Aragorn oppatt.
og han tok høyre handa hennar i si, og kjende at hun vart varm av livet som kom attende. Vakne, skuggen borte, og alt mørkere regnska. Så la han handa hennar i Eomer si, og gikk unna. Kall på henne, sa han, og gikk stilt ut av rommet. Eowyn! Eowyn! Ropa Eomer i tårer. Men hun åpna auga sine og sa, Eomer, hva til hugnad dette? Dei melte du var vegen. Nei, det var bare dei myrke røystene i draumen min. Hvor lenge hadde jeg drømt? Ikke lenge, syster mi, sa Eowyn, men tenk ikke mer på det. Jeg underlig mødd, sa hun. Jeg nødt til å kvile et bil, men si meg, hva med drotten i marki? Å nei, seg ikke at det var en drøm. Jeg vet så vel at det ikke var så. Han død slik han spådde det. Han død, sa Eomer. Men han ba meg bjoe Eowyn, kjærere enn ei dotter, fara vel. Nå ligger han med stor heider i Gondersborgi. Det syrjelig, sa hun. Og enn det vel burde han om alt jeg våga å vone i de mørke tiene, da det kjendes som vyrnaden i Eor sett i var sokken legere enn kvar jurings ståge. Og hva med kongens skutilsvein, halvingen? Eomer, du lyt gjære han til riddar av riddarmarki, for han djerv. Han ligger nær i dette huset, og jeg skal gå til han, sa Gandalf. Eomer skal være her ei stund. Men ikke tale om krig og våde ennå, før du har vært frisk att. Det er stor glede å se deg så djerv ei dros, vaknat til helse og von. Helse, sa Eowyn, det kan være. I minsto så lenge der finnes det en tom sal som jeg kan fylle etter en fallen ryttar, og der dådsverk å gjøre. Men von, jeg ikke viss. Gandalf og Pippin kom inn i rommet der Lentu låg, og der fant de Aragorn stående att med senga. Arme gamle Lentu, ropa Pippin og sprang til senga. Han kjente det som venen såg verre ut, og han var grå på hamlet som om ei tyngsle av sut låg over han. Brått vart Pippin gripen av redsle for at Lentu skulle dø. Reddast ikke, sa Aragorn. Jeg kom i tide, og jeg hev kalla hon om at ende. Nå han mødd og sorgtung, og han fikk mein som jomfru av Eowyn, da han freiste å slå at ende ulivsvette. Men denne vondskapen kan bøtast på, slik en sterk og glaværug hug som i honom. Suti si vil han ikke glemme, men hun vil ikke gjøre hjertet hans mørkt. Hun vil lære honom visdom. Så la Aragorn handa si på hovedet til Lentu, og strauk ho varleg gjennom de brune krullene. Rørte ved augelokka og ropa navnet hans. Og då agn av Athelas dreiv gjennom rommet, lik agn av epletre eller lyng i solskin fulle av bier, vakna Lentu brått og sa, «Eg svolten. Kva tid det?» «Over kveldsvær nå», sa Pippin. «Men eg skulle tru eg kunne komme med noko åt deg, om dei vil la meg gjere det.» «Det vil dei nok», sa Gandalf. Og alt annet som denne Rohansrytteren kunne ønske seg, om det kan finnes i Minas Tirith, der han nevnt med vurdnad. «Bra», sa Lentu. «Då vil jeg likt kveldsvær først, og ei pipe etter det.» Men då gikk det ei sky over anletet hans. «Nei, ikke ei pipe. Jeg tror ikke jeg kommer til å røyke mer.» «Hvorfor ikke?» spurte Pippin. «Vel», svarer Lentu dryende. «Han død.» Det kom at ende alt ihop. Han sa han var lei for at han aldri fikk høve til å snakke urtelære med meg. Mest det siste han sa noen gang. «Jeg kan ikke greie en røykatt uten å tenke på han, og den dagen, Pippin, då han rei opp til Jarnagar, og var så trivelig.» «Røyk då, og tenk på han», sa Aragorn. For han var høghjarta og en stor konge, som helt sine eidar. Han steig ut over skuggane til en siste fager morgon.
Om du enn tente honom med et stutt bil, skulle det være et fagnadsamt og vyrdelegg minne til dine dager kjenne. Lentus smilte. Greit nok, sa han. Om troveren vil få tak i det som trengs, skal jeg røyke og tenke. Jeg hadde noe av Sarmans beste avl i sekken min, men hva som hendte med han i slaget jeg ikke rettelig viss på. Meister Lentiadok, sa Aragorn. Om du mener jeg har fare gjennom berg og Gondors rike, med eld og svær, for å komme med urter til en vørsløs herdreng som kastar bort sekken sin, så tek du i miss. Om du ikke finner sekken din, så lyt du sende både etter urtemeisteren i huset her. Og han vil si deg at han ikke visste at den urta du ønsker var noe særskilt, men at han er kallet vestmann av urt av folket og galenas av de høgurde, og andre navn på andre og lærdere tungemål. Etter å ha lagt til noen halvgløymde stev som han ikke skjønner, vil han tregelegg nok gi deg både om at det ikke finnes noe i huset, og la deg være så du kan grunne over tungemålsåga, og det lytte jeg gjøre nå. Jeg har ikke sovet i ei seng fra jeg reier du Norge, eller ete siden mørkere før i dagninga. Lentu treiv handa hans og kysste ho. Jeg er gruelig lei for det, sa han. Gå med det samme. Vi har vært ei plage for deg helt fra den kvelden i Bri. Men det er skikke å folket vårt å nytte lette ord i slike tider, og si mindre enn ord av tyr. Vi er reddast for å si av mer enn vi skal. Vi finner ikke det rette ordet når det ikke er rå og skjemte. Det veit jeg så vel. Ellers ville jeg ikke ha talet med deg på samme vis, sa Aragorn. Men det her hadde livet i evig bløming. Han kyste Lente og gikk ut, og Gandalf gikk med han. Pippin vart att. Har det noen gang vært slik en kar, sa han, utom Gandalf, selvsagt. Jeg tror det er skyldet. Min kjære treskalle, sekken din ligger opp med senga di, og du hadde han på ryggen da jeg møtte deg. Han så sekken hele tida, selvsagt. Og i alle høve har jeg noe på eget hand. Kom nå, langdokk lau skal det være. Fyll på medan jeg springer ut og leter etter mat. Og så kan vi ta lett på deg en stund. Kjære vene, vi tokar og brennbokar, vi kan ikke leve lenge på høgdene. Nei, sa Lentu, jeg kan ikke det. I alle fall ikke ennå. Men i det minste, Pippin, kan vi da se opp til deg og heidre deg. Det er vel best først å holde av det en er laget til å holde av, tror jeg. Du litt byrja en plass å ha noen røter, og heraldsjorda er djup. Men det er mye som er djupere og høyere lell. Og en gamling kan ikke akte på hagen sin i det han kaller fred om det ikke var for deg. Om han så vet om deg eller ikke. Jeg er nå glad jeg vet litt om deg. Men jeg skjønner ikke hvorfor jeg prater slik. Hvor er pipurt da? Og hent pipa mi fra sekken om hun ikke er sunn. Aragorn og Gandalf gikk nå til tilsynsmannen i Heilbrigdarhuset. Og de gav han det rådet at Faramir og Eowyn skulle holdes i ro der, og fremleis få stell i mange dager. Jomfrua Eowyn, sa Aragorn, vil snart vilja stige opp og fare av, men hun må ikke få lov til det. Om du kan holde henne att på noe vis, før en minst 10 dager erfarne. Og Faramir, sa Gandalf, lyt snart få visse om at far hans er død. Men hele soga om hvitløysa til den for skulle ikke vært det sagt hon om før han er helt friskatt og har plikter å gjøre. Så til at Beregond og Perianen som var til stas, ikke taler til han om dette ennå. Og den andre Perianen, Lentiadok, som også er under mi umsut, hva med hon om? Sa tilsynsmannen. Det er lik til at han vil kunne stande opp i morgen, et stutt bil, sa Aragorn. La han om gjøre så, om han vil det. Han kan gange litt, så lenge venene hans hev tilsyn med han. Dei er ei underlig slekt, sa tilsynsmannen og nikka. Sers hare i holdet, tror jeg. Ved dørene til husa var mange alt samlet for å se Aragorn, og dei følgde etter han. Da han endelig hadde ete, kom det folk og ba at han skulle leke fremdene deira, eller venene, som ikke var trygge for livet av sår eller skade, eller som låg under svartskuggen. Og Aragorn reiste seg, gikk ut og sendte båd på Elrond-sønene, og Saman streva deg til langt på natta. Og det gikk gjetord gjennom byen. Kongen er visselig attkomen. Og de kallet han Alvstein, på grunn av den grønne steinen han bar.
Slik valde hans eget folk det navnet han skulle bære, og som vart spådd han ved fødselen. Og da han ikke kunne arbeide mer, kastet han kappa kring seg og smatt ut over byen. Han gikk til kjeldet sitt rett før dagninga og sov litt. Og om morgenen blakra Dol Amroth-fana fra tårnet, kvitt svaneskip på blått vatten. Og folk såg opp og undret seg på om koma til kongen bare hadde vært en drøm.